Velkommen. Velkommen til Disney. Og i dag skal vi på akvarium i Oslo. Er dette Oslo? Drøbak. Ja. So today we will visit the aquarium in Drøbak. Gang. Ja, det er spennende å stå der her. Voksen, ja. Ja. Se. Se, fiskene. There's a lot of different. Se. Se der. Sofie er faktisk. Ja, kom an, Sofie. Se. Se på skjell. Det er koraller og skjell. Ser du det? Det er forskjellig. Det er skjell. Det er koraller, det er det som går inn i havet. Ja. Og så er det magneter. Så har vi noen forskjellige typer ting der. Se, pappa! Ja, se. Ja, der skal vi inn. Ja. Ja. It's not... That's a very great thing. You have to pay for a ticket yourself and nobody's sitting here and just go inside. Hei! Se på dem! Se på dem! Se! Se på bamsene! Se! Skal vi se på fiskene? Se her! Lutefisk! Ja. Se! Skal vi se på fiskene? Hei, Niklas! Se! Ja. Oi, oi, oi! Se på den her, Niklas! Se på den! Se på den der nå! Der! Rødspette, tenker jeg. Hva, se? Torsken! Ja. Stilig! Ja, ja de magnetene. Det er jo sånne her sjøstjerner. Ser du det? Og så er det koraller. Og så er det sånn der stort skjell. Ser du det? Stort skjell som sånn. Der, står det. Og så hvis du kommer her. Se på den da! Se på den da, så er det fisken da! Der da! Oi, oi, oi! Det er den jeg var redd for! Kom! Oi, ja, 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 så er spette! Er det vinner? Der var den der! Ja! Ja! Det er kroke! Krokeballen! Ja! Det er masse krokeballer her. Det er god fisk. Oi, oi. Hva er det her? Sjøstjerner. Er det krabbe her? Hvor da? Hvor er krabba? Der ja! Se, der er krabbe! Der har vi en krabbe! Løtten akvar, akva, akvitt, ja. Vi kastet den nå. 20 øre på den her under. Niklas, må du vente? Ja, fine. Gammelt da. Smissende ko. Hva er det for noe? Det er sunka! Er det sunka? Ja! Det er en lik! Det er døde lik! Se! Ikke snart så vokser de til livet! Ja, de vokser de til livet! Det er bare... Nei, ikke ha på den nå. Det er det minste akvariet vi noen har vært på, dette her. Hæ? Lokale fiskesorter ute i Oslofjorden. Se, pappa. Se her, ja. Se da.
Hva er sånn da? Hva er det for noe? Det er min Pikachu. Er det Pikachu? Ja. Der også? Ja. Hvor er den da? Kan du vise meg det? Der. Pikachu? Ja, Pikachu! Nei, der. Ser du den? Ser den lille? Nei, se Sofie. Sofie. Der. Ser du den lille der sånn? Ja, ser den. Ser du det? Det er sånn tusen bein. Ser du den der? Ja, ja, det ser du. Hvor er alle? Og så snegle. Det er en sånn snegle vi har hatt før. Der, ser du den? Husker vi hadde det? Disse er stilene, den der... Havå. Det er bondolke. Snegbitt. Men det er jo ikke skjær, var det? Oi! Oi, det er strippet stang. Oi, det er krabbe og sånne kreps. Ja! Det er veldig mye krabbe. Det er krabbe! Malikirak. Malikirak, ja. Krab. Lille reker. Dokkeballer med skjell på. Stille. Krokkeballer. Se på de der koronene da. Det er suki. Snegler. Oi. Det er dvergkrabbe. Ja. Se her. Se på den. Det er skjellkrabbe. Husker ikke vi så det på stranda? Husker du det? Husker vi tok det i hånda? Det var jo akkurat sammen vi så på i sjøen, det er her selv. Det må jo. Krabbe. Skjellkrabbe. Krabbe? Ja, se, krabbeskjell. Ja. Så har vi sjøsteinen her igjen. Rødspette. Lyr. Hvor er rødspette? Det er sånn liten om deg. Ja, så fint det. Ja, den har vi. Den er... Pappa, den er kjempe! Ja, jeg kommer litt, jeg henter meg. Jeg er Pikachu! Pikachu? Hvor er den da? Kan du vise deg? Nei, Pikachu! Pokémon. Den bak, eller? Ja, Pokémon. Det er mye kråkeball, mye snegler her da. Krabbe? Krabbelus? Krabbehus, ja. Hvor da? Det er der. Der er det borte der også. Ja, men det er her. Inne der. Det er en krabbehus. Du vet hva som skjer inne der. Der kommer monsteret ut av hulen. Skal du se? Kom her, se. Bare se. Se inn i hulen her nå. Ser du den? Kan du få den? Hva er det for noe, Niklas? Tydelig. Svær rumpe. Du kan lese hva det heter. Svær rumpe? Fergeslørrose. Er det fine? De der her, de er ikke gode å tråkke på, kråkeballene. Er du redd av de? Ja, vis meg da. Hva er du redd for? Ja, du må gå litt nærmere. Den svære fingeren da.
Nej. Disse her jo nede på havbunnen, ikke bare ikke på havbunnen. Råfull mark. Ja, det eventyrbok for Niklas. Det Piggå. Piggå. Det norske haien. Ja, det norske haien. Jo. Vis meg da. Kan du vise? Ja, se på blekstrømme. Oi, så kul. Wow. Oi, oi, oi. Du har ikke sett sånn før? Nei. Det er god å spise. Ja, så med lilla ja. Og de der gode. Jeg vil smake. Har du lyst til å smake? På baksiden. Ja. Ja, skal vi gå på baksiden og se? Her. Så der da. Det ser gjennom. Og en svær her. I dag svær. Ja. Stille. Å oh, nei! Kule. Det kule blekspritter, hans. Kom, kom, kom! Jeg elsker denne blomme! Ja, det her! Ja, denne blomme der! I dansk god tid! Den ser ut som Nemo. Nei. Hvor voks Nemo, da, eller? Den oransje og svart. Ja, men det var rødstøtte. Ja. Det var soy, ja. Har vi dykket her nå? Der er det dykkerne. Ja. Ja, den, den der har jeg faktisk ikke sett før, altså. Den der... Ny fisk. Hva det her? Utrolig svære for kråkeboller. Og rødspette er jo en fantastisk god mat. Roska. Ja. Jeg kommer. Jeg kommer, jeg. Se. Hvordan? Kan du røre? Ja, kan du røre det? Sofie, skal du røre, Sofie? Hvis du ta opp armen ditt, da. Ja. Se her, se her da. Sofie, skal du se. Jeg rører først, da. Ja, se der. Se, se der. Ja, den er mitt. Der er det, du prøver. Se, der, der. Hallo, her er mitt. Kråkebolle. Der da. Her kan du fiske. Se på da. Hva står det fisker? Jo! Det var... Men Niklas, Sofie, skulle dere prøve å kjenne litt på fiskene, eller? Ja, men kan, hvis jeg hjelper deg, vær med. Kom da. Mamma kan hjelpe deg litt nå. Sofie tør. Skal vi ta på sjøstjerne? Ja, kom her. Ja, bli med. Kom igjen. Jeg skal bare røre veldig fort. Ja. Det er Norges minste akvarie. Ja, kråkeballa. Jeg tar klove. Ja, skal du prøve? Jeg tar klove. Jeg tar klove. Ja, prøv da. Ta kjenne der. Se. Kom med handen, ja. Skal du se. Hold da, hold da, mamma. Kjenne sånn. Kom da, sånn. Se. Der. Så, ja, sånn er. Ja. Bra. Kom da, ser du det? Du kjenner. Se, ikke faller. Kom bra. Sånn. Der ja. Der ja. Rolig, sånn ja. Det var ikke så skummelt. Er du ferdig? Det er slutten av akvariet. Dette er Norges største akvarie. Det er helt fantastisk. Det er verdens største akvarie. Kom igjen, Sonic.
Run like hell. Because of the Take picture of me. Okay. Wait, Solana, Sol, Sol, Solana, Sol, no come on. Cristiano, ska du se, jeg skal fiske fisk. Kom nå. Kom her. Nå kommer torsken. Ja. Se, kom. Se da. Han kommer til meg. Han kommer til meg. Ja, that's it. Hva? Fine damene som sitter og vakter over båthavna. Hva? Er det kvart? Skal vi gå i bilen igjen da? Det er der. Du, men var det bra akvarie eller? Du, hei, stå her da. Stå her da. Hei. Oi, jo, kom her. Du må si takk for oss da. Nei, kom igjen da. Ok. It was like, nei. It was the largest aquarium in Norway. The short one, the cheapest one, short one. It takes 5 minutes. Walk through it. Click that bell. Subscribe. Like and subscribe. See you later, alligator. See you later, alligator.